Jepp. Ok, Fredeboy. Det er blitt noen år på veien nå, ikke sant? Ja, det er blitt noen år. Kjente hverandre blitt... lenge, altså. Ja, det er blitt noen låter ut der, altså. Å, mange låter, ja. Mange låter. Husker du hvordan det hele begynte? Hvordan det begynte? Nei, ja. Den kommer jeg ikke på. Hvis du spiller refrenget, så kanskje jeg husker den, altså. Du er der, ja. Ok, tror bare vi skal dra en låt her, så kan vi ta så mimre mer etterpå. Der. Den gang vi debuterte som gatemusikanter, var det ikke inn å plugge tekst. Nei, det var best med korte sanger, uten konsonanter, med færre ord så ble det mer komplekst. Da ble det mindre å lære, og mindre å huske, for de av oss som sleit litt med det. Og så slapp en jo å skrive på en lapp for å fuske, så Fred og jeg vi dro ut på turné. Den korteste sangen vi kunne den gangen var en vi hadde snekra sammen sjøl. Den var ikke særlig vanskelig å lære, men vi skjønte jo ikke bare, så vi trodde det var nok med et brøl. Og vi sang hei-ja-ja, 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 hei-ja-ja. Ja, jepp, ja. Det var kort. Ja, det skal være kort, men det var ikke mange konsonanter inn. Nei. Skal vi ta den en gang til? Refrenget, bare refrenget. Ja, eksempel den. Hei, ja, hei, ja. Hei, ja, hei, ja. Hei, ja. Jeg er fornøyd nå, Fred. Ja, men det hadde grunn holdt med å synge det refrenget en gang, altså. Ja, det tror jeg, altså. Ja, jepp.